Ok, vi holder på, fortsatt på med kapittel 9. I dag skal vi gå gjennom de oppgavene jeg la ut. Vi går rett på oppgave 9.1. Her er det snakk om et dataselskap som i dag selger 100 millioner chipper av type 1, chip 1. Og salgsprisen er $20 per chip, og kostnaden er 6 kroner, eller 6 dollar per chip. I stedet for å selge den, bare den, så kan de selge en annen type chip, en forbedret chip, selge 12 millioner av den. Kostnaden for den er $8, mens de kan selge den for $25. Så litt høyere kostnad, men også høyere salgspris. Problemet er at de chipene kan delvis erstatte hverandre, sånn at hvis jeg introduserer chip 2, så vil det redusere etterspørselen etter chip 1. Så etterspørselen vil gå ned fra 10 til 3 millioner per år. Så her har du to situasjoner. Enten kjører på sånn som i dag, og da vil de selge 10 millioner av chip 1. Eller de kan gjennomføre denne investeringsbeslutningen, og så kan de selge ytterligere 12 millioner av ny chip, men de vil selge mindre av den opprinnelige chipen. Og spørsmålet er, hvilke metoder skal vi vurdere nåverdien av å introdusere et ny type chip? Da kan vi se litt på hva vi har sagt i forelesningen. Det vi skal gjøre er å se på inkrementelle kontantstrømmer. Det er regler, 8 regler, som dere må kunne. En er å inkludere alle indirekte effekter. Så hvis du introduserer en chip her nå, chip 2, så vil det påvirke salget av chip 1. Så det er en indirekt effekt som dere må ha med. Dere skal glemme alt som heter sunk cost, eller kostnader som dere har investert, som ikke har noen påvirkning på fremtidige kontantstrømmer, for eksempel R&D eller FoU. Nummer 3 er å inkludere alle opportunity costs, eller alternative kostnader. Og det er kostnader som du kunne ha realisert fra ikke å gjennomføre prosjektet, men du taper hvis du gjennomfører prosjektet. Og 4 er å ha med investering i arbeidskapital. Det er veldig viktig. Oppgave 5. Husk å ta med kontantstrøm på slutten av prosjektet. På slutten av prosjektet, hvis du har investert i en sånn eiendel, en sånn maskin, så kanskje den har en markedsverdi, og du kan selge den maskinen. Det er en type terminalverdi. Punkt 6 var det med overheadkostnader. At det ikke skal være feilallokert. Og så 7, går på reelle versus nominelle kontantstrømmer og diskontering. Og 8 går på det med å skille investeringsbeslutningen fra finansieringsbeslutningen. Den metoden vi bruker i det kurset her nå, er totalkapitalmetoden. Det vil si at skal bare vise en slide lenger ned her. Det her er kapitalverdimetoden. Vi regner ut en fri kontantstrøm til prosjektet, til totalkapitalen. Det vil si til de totale eiendelene. Så hvis vi tenker oss en balanse, så ser vi på venstre siden nå av balansen. De totale eiendelene. Vi ser på den kontantstrøm som flyter til eiendelene sine. Og den er uavhengig av finansiering. Så vi må fjerne alt av finansiering fra kontantstrømmen. Og det gjør vi ved å begynne med inntekter, trekke fra kostnader, trekke fra avskrivninger. Da kommer vi frem til et driftsresultat, og så beregner vi en skatt på driftsresultatet, trekker fra den skatten, og da kommer vi til et netto driftsresultat etter skatt. Og så må vi gjøre om det til en kontantstrøm, for det som er de første 5-6 linjene her, er sånne regnskapsmessige elementer. Og vi må justere for at noen av de ikke har en kontantstrømeffekt.
Avskrivning en av de, og jeg må legge den til. I tillegg så må vi trekke fra økning i netto arbeidskapital og investering i varige driftsmidler. Og da kommer vi fram til en fri kontantstrøm til prosjektet. Prosjektets fri kontantstrøm, eller total kontantstrøm til totalkapitalen. Litt senere i kursen så skal vi se på egenkapitalmetoden, den frie kontantstrømmen til egenkapitalen. Og det er viktig hvis du skal verdsette aksjer og eiernes eiendeler, det vil si egenkapitalen i selskapet. Da bruker vi egenkapitalmetoden. Vi kan også bruke totalkapitalmetoden for å regne ut verdien av egenkapital. Vi har bare å trekke fra gjelden, regne ut verdien til totalkapital, trekke fra gjeld, så får vi verdien av egenkapital, implisitte verdien av egenkapital. Ja, da vi tilbake til prosjektet her, og vi kan se at allerede at dette har en indirekt effekt. Så vi investerer i chip 2, så reduserer salget av chip 1. Så det er en indirekt effekt, og vi må ha med den. Så her er bare oppsummert, så det er alltid lurt å hvis du får en sånn tekst, prøv å oppsummere alle faktorene og variablene her, og så blir det enklere å sette opp en kontantstrøm senere. Så her har vi salg av chip 1, salgspris chip 1, og produksjonskostnaden av chip 1. Hvis vi introduserer chip 2, som er investeringsbeslutningen om vi skal gjøre det eller ikke, så vil vi selge mindre av chip 1. Vi selger 12 millioner av chip 2, og her er oppsummert prisen og kostnadene for de to chipene. Så nå kan vi sette opp litt av inntekten og kostnadene her. Så det er bare gange antall chips vi selger med salgsprisen per chip. Da får vi en sånn totale inntekter for chip 2. Og så har vi kostnaden her. 12 millioner ganger kostnad på 8 er lik 96. Og så trekker vi fra det at vi taper salg på chip 1. Så vi taper 10 minus 3, det vil si 7 millioner, ganget med den salgspris som vi kunne oppnått. Vi taper 140 millioner dollar her. Men når vi selger mindre av chip 1, ja, selvsagt så taper vi det vi kunne ha solgt den for, salgsprisen ganger volumet. Men vi slipper å produsere den også, sånn at vi sparer produksjonskostnaden. Så du må ha med det også. Og det er ikke tap, det er en gevinst. Så vi legger til sparte kostnader ved at det blir redusert produksjonen av chip 1. Så det er 7 millioner ganger 6 er lik 42 millioner dollar. Og den inkrementelle kontantstrømmen da er rett og slett de fire elementene her. Økt salg av chip 2 minus kostnaden til chip 2 minus tap av salg fra chip 1 pluss sparte kostnader fra produksjonen av chip 1. Og da blir summen lik 106 millioner dollar. Så svaret er at introduksjonen av chip 2 vil lede til en inkrementell kontantstrøm på 106 millioner dollar per år. Ok. Da har vi alternativ 1. Ser alle skjermen? Det er Excel, ja. Alternativ 1. Alternativ 1 er at de fortsetter sånn som de har gjort hele tiden, at de ikke gjør noen ting. Så det er bare her er bare chip 1. Det er ikke chip 2 i det hele tatt. Da har de salg. Og da var det snakket om at de selger 10 millioner chips til pris, hva var det, 20? Ja.
Ok. Antall, det var 10 millioner. Salgspris 20. Kostnad 6. Også kontantstrøm. Og da tar vi ikke med andre ting som selve investeringen og arbeidskapital og alt det. Dette er en sånn veldig forenklet kontantstrøm. Da tar vi rett og slett salgsprisen minus kostnaden ganget med antallet. Det er kontantstrøm alternativ 1. Alternativ 2. Da skal de introdusere chip 2. Fortsatt produsere chip 1, men salget går fra 10 til 3 millioner. Det er fortsatt uklart om salget går fra 10 til 7. Da kan vi bare se på løsningsforslaget her. Jeg skal bare ta opp det løsningsforslaget i boka. Og her står den, så Det er salg på, det er 7 millioner som er tapt salg, så det vil si at den går fra 10 til 3. Så det er samme svaret jeg får som boka får. Så det som kanskje er litt uklart er om salget går fra 10 til 7 eller 10 til 3. Og sånn det skal tolkes er at det går fra 10 til 3. Da kan jeg bare fortsette med Excel-arket. Så alternativ 2, det er å introdusere chip 2 og fortsatt produsere chip 1. Da, når det gjelder chip 1, så er det bare kopiere ned det som sto der. Men denne gangen så er det ikke salg på 10 millioner. Det er salg på 3 som reduserer salget. Så det er en reduksjon i kontantstrømmen fra salg av chip 1, og vi kan regne ut tapet ved å trekke fra kontantstrømmen ved det nye salget av chip 1 fra det burde vært hvis chip 2 ikke introduseres. Så her er tap av tapt kontantstrøm når chip 2 introduseres. Tapt kontantstrøm fra salg av chip 1. I tillegg så produserer de chip 2. Da bare kopiere her. Og så legger inn de nye parametrene for chip 2, og det er de solgte 12 millioner, salgspris på 25 og kostnad på 8. Da får de en kontantstrøm på 204 bare på chip 2. Men de har redusert kontantstrøm fra chip 1 på 98. Så hvis vi legger de sammen, chip 1 er lik 98, chip 2 er lik 204, og da får vi at summen er lik 106. Så det vi skal sammenligne med er
104. Så det basiskontantstrømmen. Begynner vi med å produsere chip 2, så får vi 106, og det jo selvsagt i tillegg til 140. Så ny total. Så det kanskje det som litt forvirrende. Kontantstrømmen går til selskapet, går ikke ned fra 140 til 106. Det jeg snakker om nå sånn inkrementell, hva endringen i kontantstrøm. Det her basisen, det det de selger når de produserer i dag. Hvis de introduserer ny chipen, så får de det her i tillegg. 106 i tillegg, så summen blir 246. Så det er økt verdiskapning, det er økt verdigenerering i selskapet. Blir det tydeligere nå? Ja. Så det kanskje det som var forvirrende da. Så det regnearket her kan jeg godt legge opp på Canvas. Ny total. Ok. Oppgave 9.2. Selskap donerer et maleri fra sin private samling til et museum. Og spørsmålet hva de inkrementelle kontantstrømmene? Og så det fire her, fire punkter, skal du svare om det inkrementelle eller ikke. A. Prisen selskapet betaler for maleriet. Eller det de betalte opprinnelig for maleriet. B. Dagens markedspris av maleriet. C. Fradraget de kan trekke fra på i regnskapet sitt. På grunn av at de gir det vekk, og det en donasjon. Så da spørsmålet om de kan trekke fra det fra inntekten sin, om det inkrementell kontantstrøm. Og det ligner bare at det ikke bare hele fradraget, men selve skatteeffekten av at de kan trekke fra at de gir vekk en gave. Og svaret B og D. Det B og D som inkrementelle kontantstrømmer. A, så var det selskapet betalt opprinnelig for maleriet. Det går vel under kategorien, skal bare gå opp her. Sunk cost. Så det noe de betalte for lenge siden, og det har egentlig ikke så mye å si. Hva den verdien var, for den verdien har endret seg, så det viktige dagens markedsverdi. Så når de gir vekk det maleriet til dette museet, så det dagens markedsverdi av maleriet som viktig, ikke den historiske prisen. C, det det fradraget de kan ha i regnskapet sitt, og det ikke en kontantstrøm, det et fradrag. Men det som viktig at sånne fradrager har en skatteeffekt. Og det skatteeffekten som viktig. Det samme med avskrivninger. Vi kjører av... Jeg skal bare ta frem her... Den her. Og det her må dere kunne. Det nesten for alle oppgaver bør lage en sånn her. Avskrivninger ikke en kontantstrøm. Og spørsmålet hvorfor tar vi det med når vi skal regne kontantstrømmer? Jo, det har en skatteeffekt. Så vi trekker det fra, regner ut driftsresultat og driftsresultat etter skatt. Og det den skatteeffekten her som vi ute etter. Så vi kan trekke fra kostnaden, og det har en skatteeffekt. Så det den som viktig. Det samme gjelder her.
Det er et maleri som gis vekk, og det er ikke fradrag i seg selv som er viktig, men det er skatteeffekten. Ok, da kjører vi på oppgave 9.5. Her, jeg skriver alltid opp hva investeringsbeslutningen er. Det er alltid greit å bare ha det klart i hodet. Her er snakk om å, det er et selskap som vurderer å produsere noen sånne gummiender. Det vil generere et salg på 7 millioner dollar per år. Har en kostnad på 4 millioner dollar per år. Har en avskrivning på 1 million per år. Og hvis skattesatsen er 25%, hva er kontantstrømmen til drift? Så er det bare å sette opp en sånn... Hvis jeg vil anbefale at dere bør sette opp hele kontantstrømmen, eller hele oppsettet her, altså det er ikke alltid alle elementene er med, men det er bare for å få drilla inn den her. Den her er ekstremt viktig. Så her er det bare å sette inn basert på den informasjonen vi hadde. Vi hadde salg, vi hadde kostnader, vi hadde avskrivning. Så vi hadde inntektene, kostnadene, avskrivning, og da kan vi regne ut et driftsresultat. Trekker vi fra skatten på driftsresultatet, så finner vi driftsresultat etter skatt. Så legger vi til avskrivningen. Når det gjelder den her, så har vi ikke noe informasjon på arbeidskapital eller selve investeringen. Vi har kun avskrivningen, så da tar det ikke med. Bare la de stå tomme, men bare bruk hele oppsettet for det. Og da kan vi regne ut kontantstrøm til drift, og det er 2,5. Hvis vi hadde fått informasjon om arbeidskapital og selve investeringen, så kunne vi tatt med den på en fri kontantstrømmen. Så oppgave 9.6, det er sånn true or false. Spørsmål. A. Et prosjekts besparelse fra avskrivning på skatten er avhengig av fremtidig inflasjon. B. Prosjektets kontantstrøm skal ta hensyn til sånne rentekostnader som kommer fra hvordan det er finansiert. Hvis du tar opp gjeld, så betaler du rente, og det skal med i prosjektets kontantstrøm. Er det sant eller ikke sant? C. Hvis avskrivningene skjer hurtigere, det vil si at kontantstrømmene kommer raskere i starten, det kommer mer i starten av prosjektets livstid enn på slutten. Hvis en akselererer avskrivningen, vil det redusere kontantstrømmen og dermed redusere nåverdi. Er det sant eller ikke sant? Det første der er ikke sant. Avskrivningene, eller skattebesparelsen fra avskrivningene, er avhengig av fremtidig inflasjon. Avskrivninger påvirkes ikke av inflasjon, fordi en gjør investeringen i starten, og så deler opp den investeringen som avskrivninger, og den størrelsen på den vil ikke endre seg med inflasjonen. Så avskrivningene er avhengig av den opprinnelige investeringen og hvordan det avskrivningen skjer. Om det er lineær sånne avskrivninger eller hva heter saldometoden. Det vil si at du tar opprinnelig verdi og så ganger med en prosent hver eneste år. Eller du deler opp likt hver eneste år, og det er en lineær avskrivning. Så avskrivning er ikke noe det er en kostnad som ikke justerer med inflasjon, for den ble bestemt i starten av prosjektet. B. Ja, den går vel på en av de der reglene. Nummer 8. At vi skal skille investeringen og finansieringen, så rentekostnader er ikke noe vi skal ha med.
Men som jeg har sagt, når vi skal begynne å verdsette egenkapitalen, så må vi ta hensyn til finansieringen. Men det ser vi på når vi skal verdsette selskaper og aksjer. Da kan vi se på fri kontantstrøm til egenkapitalen, og diskutere de til nåverdi, og da er det som er egenkapitalmetoden på norsk. Og fri kontantstrøm til egenkapitalen er en fri kontantstrøm etter at du har tatt vekk rente, betaling av rente og nedbetaling av lån. Den skal se litt på i noen av oppgavene. Det med hvis du akselererer avskrivningene. Og så spørsmålet er om det reduserer kontantstrømmen på kort sikt, og dermed reduserer nåverdien, så er det feil. Det er faktisk motsatt. Så avskrivningen er ikke en kontantstrøm, som jeg har sagt. Det er skatteeffekten vi er ute etter. Så hvis du har raskere avskrivninger i starten, så øker du skattefradraget, og dermed reduserer du skatten. Og skatten er en kostnad, og når du reduserer den, så øker du netto kontantstrøm. Så hvis du har store skatteavskrivninger i starten, så vil det øke kontantstrømmen i starten og øke nåverdien. Det er de kontantstrømmene i starten som vil telle mest på verdien enn de som er lenger ut i tid på grunn av diskontering. Oppgave 9.6. Her skal dere sammenligne nåverdien av en investering med 10, 5 og 1 års avskrivning. Så da skal vi se litt mer på den effekten fra 9.6 her. Det er kanskje litt vanskelig. Hvis dere har gjort beregningen selv, så er det intuitivt. Men det er ikke alltid like intuitivt hvis du ikke har gjort beregningene. Så nå skal vi gjøre de beregningene for å vise effekten på nåverdien hvis en endrer på avskrivningene. Så vi har et salg på, en investering på 500 millioner for eksempel. Og den investeringen skal avskrives over 10 år, over 5 år, over 1 år. Så da tar vi den investeringen som deler på enten 10, 5 eller 1, og så plasserer den i de årene. Så summen av avskrivningen skal selvsagt være lik investeringen da. Og det skal vi se. Salgsinntektene er på 100 per år. Varekostnaden er på 25 per år. Så har vi netto på 75 per år. Skattesatsen er 25% og avkastningskravet 10%. Og her ser vi avskrivningene, så det jeg har gjort er å tatt den 500 og så delt på 10, 5 og 1 år. Så hvis du avskriver over 10 år, så det vil si det er i blått, så ser du at det er 50 hvert eneste år i 10 år. Så det blir 500 til sammen. Hvis det avskrives over 5 år, det oransje søylene her, så avskriver vi med 100 hvert år. Til sammen 500. En kan også ha umiddelbar avskrivning eller direkte utgiftsføring av investeringen. Det vil si at alt avskrives eller utgiftsføres i løpet av det første året. Så det er 500 plassert som en kostnad det første året. Og nå skal vi se litt på hvordan effekten på nåverdien er av ulike avskrivninger. Og det som er viktig her er ikke selve avskrivningen, men det er skatteeffekten. Så hvis vi tar de 25%, altså ganger med avskrivningene, så får vi, eller ikke ganger med avskrivning, men ta med avskrivning i, skal vi se. Så det jeg har gjort er å regne det ut, så du har avskrivningene, og så regner du ut driftsresultat, trekker fra skatt, og så får du nettoeffekt, og så beregner du en kontantstrøm.
Så her skattebetalingen, så det du har regnet ut et driftsresultat, og så trekker fra, altså regner ut hvor mye skatt du må betale. Så hvis vi har jevn avskrivning over 10 år, så ser vi at skattebetalingen ganske jevne. Mens hvis vi avskriver over 5 år, de oransje, så ser vi at det økte avskrivninger, og det vil ha større, det større fradrag, og dermed mindre skattebetalinger i starten. Men fra år 6 og utover, så det ikke avskrivninger lenger i, som kostnad, for vi har allerede skrevet det ned. Så da blir driftsresultatet høyere, og vi må betale høyere skatt. Den grå her viser hvis det avskrivninger umiddelbart. Da ser vi at det ganske avskrivningen høyere enn driftsresultatet. Så driftsresultatet 100 minus 25. Det 75. Og hvis du trekker fra hele investeringen da, så blir det ganske negativt. Så det blir negativ skatt, og det jo ikke, hvis det negativ skatt, så betaler du ikke skatt. Du får enten trekke fra skatten senere, eller hvis det en kontantstrømskatt, at du får tilbake fra staten. Så hvis vi har raskere avskrivninger, så blir det ikke noe skattebetalinger her, den negativ. Så sparer vi skatt. Så her satt opp selve kontantstrømmen da. Hvis du tar 10 år først, så det som her, det vil jeg se i de tabellene i de neste slidene her. Så har jeg satt opp prosjektet over 10 år, satt opp salget hvert eneste år, som er likt, varekostnaden er lik. I det tilfellet her så har jeg en avskrivning på 10 år, så det 50 per år, og så tar 100 minus 25 minus 50, og vi får et driftsresultat på 25 hvert eneste år. Og så regner vi skatt på driftsresultatet, 25%. Og det som i den figuren her, de blå her, de tallene, det tallet 6,25. Og så kan du regne ut driftsresultat etter skatt, legge på avskrivninger, regn ut fri kontantstrøm, diskontere den med 10% avkastningskrav, skal bare sjekke, ja, 10% avkastningskrav, og da vil du få en nåverdi på 422,4. Og hvis du isolerer skattekontantstrømmen og tar nåverdi av den, så den 38,4. Så her litt komplisert, men jeg vil anbefale dere å gjøre selve beregningen, så blir det mye enklere å få det til. Så de kontantstrømmene jeg har skrevet opp nede her, kontantstrøm fra hele prosjektet, og isolert fra skatten. Så det var avskrivninger likt over 10 år. Hvis vi akselerere avskrivningen, at selskapene får gunstigere avskrivningsregler, for det gunstigere å avskrive raskere. Så vi nå går fra 10 år til gunstigere regler på 5 år. De 500 per år, unnskyld, de 50 per år i forrige eksempel, blir nå til 10 per år, men kun i 5 år. Så vi det som over her, salg og varekostnad, det samme, men vi endrer avskrivningen fra 50 hvert eneste år til 100 over 5 år. Og nå kan vi regne ut driftsresultatet som minus eller negativt de første 5 årene, og positivt de neste årene. Så hvis vi sammenligner med det andre eksempelet, så ser vi at EBIT-en går fra pluss 25 til minus 25 de første 5 årene, og fra 25 fra år 6 til 10 til 75 de neste årene. Så det vi ser at EBIT-en eller driftsresultatet går ned i første 5 årene og øker de siste årene, og det skyldes endringen i avskrivningen som blir høyere de første 5 årene med ingenting de neste 5 årene der. Så det har en påvirkning på driftsresultatet.
regner vi skatt, så ser vi at den blir negativ her, og pluss 18,75 der. Så i sammenligning med forrige, så ser vi at skatten går fra pluss 6,25 til minus 6,25, og skatten senere går fra pluss 6,25 til pluss 18,75. Så det en gjør er å utsette skatten, så hvis vi gjør avskrivningene hurtigere, gunstigere avskrivningsregler, så betaler selskapet mindre skatt i starten, og betaler mer senere. Summen av skattebetalingene skal være samme i begge de to eksemplene her. Så hvis vi summerer den raden her, så skal være lik den raden her. Men siden vi flytter kontantstrømmen ut i tid, i dette tilfellet en skattekostnad ut i tid, de kommer senere, så vil de ha en lavere nåverdi. Så hvis vi regner ut nåverdien av selve skattebetalingene, så ser vi at den går ned fra 38,4 til 20,4. Og vi kan også regne ut selve kontantstrømmen. Vi har regnet ut driftsresultat etter skatt, og så legge til avskrivningene, som er det samme som over her. Så finner vi en fri kontantstrøm, og regner nåverdien av den, og da ser vi at den har økt. Fra 422,4 til 440,4. Men nåverdien av skattebetalingene går fra 38,4 til 20,4. Så det er mindre skatt selskapet betaler, eller summen av skattebetalingen over de 10 årene er identisk i de to eksemplene, men nåverdien av skattebetalingen er mindre. Fordi at det er hurtigere avskrivninger, og som innebærer at skattebetalingene flyttes ut i tid. Det er en endring i profilen på når de betaler skatt, som er gunstig for selskapet. Og den effekten ser vi enda bedre hvis vi har direkte utgiftsføring av investeringen. Jeg avskriver alt i det første året her. Så det som er over her er akkurat det samme som i de to andre eksemplene, bare at vi har avskrivningen på alt sammen i det første året. 500 i det første året. Og så regner vi ut EBIT-en, driftsresultatet, den er ganske negativ, og positiv 75 fra år 2 til år 10. Så hvis vi sammenligner med 10 år, hvor vi har konstant EBIT, så ser vi at det er stor effekt første året, og så økt på 50 de årene etter. Og så regner vi ut fri kontantstrømmen igjen, og så finner vi en nåverdi på 459,3. Mens vi ser nåverdien av skattebetalingen er 1,6. Så vi gikk fra 38,4 til 1,6 på skattebetalingene. Spørsmål 9-8. Her får vi vite at selskapsskatten er på 40%. Det skal gjøres en investering på 10 millioner. Den i en eiendel, for eksempel en maskin. Og den har en levetid på 10 år, og avskrives lineært, så det er 1 million per år i 10 år. Så kommer en ny skattelov, hvor den går fra 10 års avskrivning til noe som er mer gunstig, som er direkte utgiftsføring eller umiddelbar avskrivning, alt sammen i første året. Og hva er effekten på nåverdien med avskrivning på 10%? Så det er ganske likt det vi nettopp så på. Og igjen så vil jeg anbefale at dere setter opp en sånn kontantstrøm, selv om dere ikke fyller ut alle delene. Vi vet ikke noe om økning i netto arbeidskapital, vi vet ikke noe om inntekter og salgskostnader, men vi har noe informasjon da, som vi kan bruke. Og det kan være greit å sette det opp her, sånn at dere forstår hva som skjer. Så her har vi fått vite noe om avskrivninger, 1 million per år, og vi vet ikke hva salg og driftskostnadene er, men vi kan regne ut en EBIT bare isolert fra
denne avskrivningen. Og så kan vi regne skatten på den. Og driftsresultat etter skatt, og så legger vi til avskrivningen igjen. Vi vet ingenting om netto arbeidskapital. Vi vet noe om CAPEX, eller investeringen på 10 millioner. Og da kan vi regne ut en fri kontantstrøm. Men basert på den informasjonen vi har. For det vi ofte ute etter er den inkrementelle effekten. Så det er ikke alltid vi trenger å ta med alt, hvis den er lik i de to tilfellene. Men her vet vi ikke så mye, så vi fyller ut det vi har av informasjon og ser hva vi får til. Tar vi og regner ut nåverdien av den kontantstrømmen med 10% avkastningskrav, så ser vi at vi har nåverdi på investering på 10, og nåverdiene av de kontantstrømmene for år 1 til 10 er lik 2,5. Og her igjen, vi har en konstant kontantstrøm over et begrenset antall år, og da er det en annuitet, og da kan vi bruke en annuitetsformel for å regne ut den verdien. Så summen av de to er minus 7,5. Så det er effekten av avskrivningen over 10 år. Men hvis vi ser på nåverdien av skattefradragene fra avskrivningene, så er den på 2,5 millioner. Så nåverdien av skatten her. Og så var det alternativet var umiddelbar avskrivning. Og da kan vi sette opp en sånn tabell. Her har vi avskrivningen på 10. EBIT, eller driftsresultatet, blir da minus 10. Skatten blir positiv, siden vi har negativ driftsresultat. Og driftsresultat etter skatt blir da på minus 6. Så legger vi til avskrivningen igjen, og så får vi 4. Og vi har en investering på minus 10. Og så hvis vi regner ut nåverdien av den, så får vi minus 10 pluss nåverdien av den, som er bare å dele på 1 pluss avkastningskravet. Og da får vi at det blir minus 6,4. Minus 10 pluss 3,6. Hvis du ser her, så er den investeringen det samme i begge de to eksemplene, så strengt tatt så hadde vi ikke trengt å tatt med den investeringen der da. I det regne eksempelet her, vi kunne bare utlatt det og bare kun sett på netto kontantstrømmen. Så det jeg har gjort her, er at jeg har satt opp kontantstrømmen fra 10 års avskrivning. Så det den første her, satt opp den her, nederste. Og så har jeg satt opp den med direkte utgiftsføring, eller 100% avskrivning første året. Og hvis du trekker de fra hverandre, så får du den inkrementelle av kontantstrømmen. Og da ser du at de to forsvinner, fordi jeg snakker om en endring. Og her ser vi kontantstrømmen fra endringen i skattereglene. Det er en økning, positiv kontantstrøm i år 1, siden vi går fra 10 til 1 års avskrivning. Men det er negativ kontantstrøm, siden skatten øker ut i tid. Så vi har redusert skatt første året, og økt skatt årene etterpå. Og hvis vi så tar en nåverdi av den, så får vi en nåverdi på 1,2 millioner dollar. Så ved å endre på skattereglene, avskrivningsreglene, fra 10 til 1 år, så har det en positiv nåverdi på 1,2 millioner dollar. Da kjører vi på 9.12. Her er en investeringsbeslutning om en skal investere i en ny grill. Her er en investering på 40 000, og den avskrives over 3 år, lineært, så det er likt beløp i 3 år. Vi får vite at det er en restverdi. Med den lineære avskrivningen så sitter du igjen med null i bokført restverdi. Men det kan være en markedsverdi for det, selv om det bokførte verdien, eller investeringen er skrevet ned i balansen, kan det fortsatt være en markedsverdi. Det er ikke sånn at bokførte verdi alltid er lik markedsverdien. Ofte vil det være en markedsverdi, selv om bokførte verdien er null. Og i det tilfellet her så er markedsverdien av
den grillen her 10.000 etter 3 år. Det står at investeringen her har ingen påvirkning på inntektene. Det ikke sånn at de selger mer av det de holder på med, men det med effektiv grill, så de får en reduksjon i energikostnadene. Så det en kostnadsbesparelse som effekten her. Og skattesatsen på 30%. A. Hva driftskostnadene, eller OPEX, hvert eneste år? B. Hva den totale kontantstrømmen hvert eneste år? Og C. Hvis avkastningskravet 12%, denne investeringsbeslutningen bra? Er det en lønnsom investering? Og igjen, sett opp hele det regnearket her, eller den tabellen her, og så plugg inn det du vet. Vi har fått vite at inntekten ikke påvirkes, så da det jo ingen effekt her. Du kan like godt sette null. Vi får vite at vi sparer kostnader 20 000, og da setter vi opp det over de 5 årene. Så det står ikke her, men det her var snakk om det varighet på 5 år, men grillen avskrives over 3 år, så det mangler informasjon der. Så prosjektet varer i 5 år, mens grillen avskrives på grunn av gjeldende regler kun over 3 år. Så har vi en avskrivning på 13.333 hvert år i 3 år, og null etter det. Så kan vi regne ut driftsresultatet, det vil si driftsresultatet isolert av denne investeringen, så hele tiden inkrementelle kontantstrøm vi snakker om. Vi har jo ikke med alt annet som bedriften her holder på med, vi har kun med det som relevant for investeringen. Så det her den drifteffekten på driftsresultatet som investeringen har. Ja, her skal det egentlig være 6667 på alle de 3 årene da. Så det mangler, det skal egentlig være 7 her, i stedet for 6. Så det var effekten på driftsresultatet, så trekker vi fra skatten, og så finner vi driftsresultat etter skatt. Og den på 4600,9 de første 3 årene, så 14.000 årene etter. Og så legger vi på avskrivningen igjen, så det samme som vi har gjort tidligere, og så skal vi trekke fra økningen i arbeidskapitalen, og her har vi ingen informasjon. Så den setter vi bare lik null. Så kan vi regne ut, og så kan du, hvis du vil, kan du regne ut en kontantstrøm til drift, og den på det nivået her. Så kan vi trekke fra investeringen 40.000. Og så legger vi til at det en salgsverdi her på slutten. Den salgsverdien på 10.000, men det vi har inne her bare 7.000. Så det som jeg har gjort her at jeg trekker fra skatt. For alt som etter her etter skatt. Så jeg begynner med før skatt. Trekker fra driftskostnader, trekker fra avskrivninger. Dette driftsresultat før skatt. Så trekker vi fra skatten. Og alt under her må være etter skatt. Så vi kan ikke bare slenge inn en gevinst fra salg. Vi må trekke fra skatten ved salget. Så derfor den 7.000. Og nåverdien på 24.045,94. Men her ser vi at den eiendelen her avskrives over 3 år. Det vil si at bokførte verdien null. Og så selges eiendelen, selv om den har verdi null. Det selges etter 5 år til 10.000. Og da regner vi ut gevinsten som forskjell mellom markedsverdien og den bokførte verdien. Og så trekker vi fra skatt på den. Det skal jeg vise et annet eksempel også. Så det er ganske like
ikke helt like oppgave, men alt går på det med å sette opp kontantstrømmer. Ulike varianter. Det handler om å lage den kontantstrømmen her, og så regne ut fri kontantstrøm til prosjektet og regne ut en nåverdi, og hele tiden inkrementelle kontantstrømmer. Hvilken effekt et nytt prosjekt har på kontantstrømmen, og det den inkrementelle kontantstrømmen. Oppgave 9.14. Her igjen et nytt produkt som et selskap skal produsere. Hvis de investerer i det produktet her, så vil de få en inntektsstrøm som lik den her. Det vil si 40 000 første året, 30 000 andre, 10 og så 20 og så 10, unnskyld. Men fra år 5 og utover, så er det null inntekter, så det varer bare, det er en effekt de første 4 årene. Vi får vite at kostnadene er 40% av inntektene. Arbeidskapitalen er 20% av inntektene, men kun neste år. Så det er kun inntektene neste år du skal bruke når du regner ut arbeidskapitalen. Så du bruker ikke inntektene samme år, men neste år. Så du må gjøre investeringen før du får inntektene. Du har en investering på 45 000. Og det er PPOE som står for Plant and Equipment, eller varige driftsmidler på norsk. Og den investeringen avskrives over 4 år, og restverdien er null. Så jeg trenger ikke å tenke på restverdien og i forhold til bokført verdi. Skattesatsen er på 40%, og avkastningskravet er på 12%. Så det her er informasjonen. Og de skal sette opp en kontantstrøm. Så er det noen spørsmål, hva er den initielle investeringen? Da vil si totale investeringen, både i varige driftsmidler, men også i arbeidskapital. Skal regne ut prosjektets kontantstrøm hvert eneste år, og nåverdien. Internrenta tror jeg ikke har hatt med her, for det har vi ikke gått gjennom enda, så det skal vi gå gjennom neste uke. Så internrenta er rett og slett bare en gjennomsnittlig avkastning. Så du kan basert på kontantstrømmene, så kan du regne ut en gjennomsnittlig avkastning. Det skal vi lære neste uke. Jeg kan bare si at når et prosjekt har nåverdi lik null, så er internrenta lik avkastningskravet. Men vi skal gå gjennom det neste uke, som sagt. Så basert på den informasjonen vi har, så setter vi opp en sånn en kontantstrøm, men først skal vi bare gå igjennom de enkelte beregningene her som skal inngå i kontantstrømmen. For vi har fått vite noe informasjon om kostnader og arbeidskapital, så de må vi regne ut først, før vi kan putte det inn i kontantstrømmen. Så vi setter opp inntektene som vi har fått vite. Vi har fått vite at driftskostnaden er 40% av inntekten, så da ganger vi bare inntekten med 40%. Vi har fått vite at netto arbeidskapital, arbeidskapitalbehovet, er avhengig av neste års inntekter. Så en bygger opp arbeidskapitalen, fordringer og varelager før du selger det året etter. Så vi har fått vite at netto arbeidskapitalbehov er 20% av neste års inntekter. Så må vi ganger med 20%, så forskyver ett år. Så 8000 er 20% av 40000. Så da setter vi det opp sånn. Og siste året så er det ingen inntekter. Så det vil si at det er ikke arbeidskapital år 4 utover. Så her ser vi en oppbygging det første året, og så nedbygging av arbeidskapitalen helt til null. Så vi skal alltid bygge arbeidskapitalen ned til null. Men det er ikke det som inngår i kontantstrømmen. Det er endringen. Og det vi trekker fra økningen i arbeidskapital. Så når vi har arbeidskapital på 8000, og bygger den opp første år, eller år 0, så innebærer det en investering i arbeidskapital. Så vi tar rett og slett bare året før, og trekker fra året etter, for å finne økningen. Eller minus økningen da.
så har vi en minus her, og så pluss i årene etter, siden vi bygger ned arbeidskapitalen. Og summen skal gå i null. Så det skal være null i sum. Så det var inntekter, kostnader og arbeidskapital. Og da har vi det meste her. Det altså avskrivninger da. Og da fikk vi vite at vi investerte 45 000 og skriver ned over 4 år. Så er det bare å plugge inn. Og så samme oppsett igjen, og så er det bare å plugge inn. Jeg vet ikke om jeg skal trenge å gå gjennom alt her. For det har vi gått gjennom en del ganger før. Så det her er essensielt at dere behersker. Og nå kan vi begynne å svare på spørsmålene. Hva er den totale investeringen? Vi har investering i arbeidskapital på minus 8. Det er 8 000, og vi har investering i varedriftsmidler på 45 000. Og summen av det er svaret på spørsmål A. Så 53 000. Og så har vi regnet at prosjektets kontantstrøm hvert eneste år, og nåverdien. Så det er rett og slett bare A, B og C. Netto nåverdi er på minus 4378 ved 12% avkastningskrav. Okay, nå skal jeg gå igjennom det eksempelet i mer detalj. Og det ligner ganske mye på noen av de andre, så er det noen nye ting. Så jeg skal oppsette med kontantstrøm, tror jeg bare går litt raskere gjennom, og så fokusere på de nye tingene her. Og igjen så setter opp hva investeringsbeslutningen er. Her er snakk om å investere i en ny type fôr til, jeg tror sikkert griser, med høy protein. Denne investeringsbeslutningen, hvis den gjennomføres, så innebærer det at de bruker kapasitet. De har et lagerhus som de bruker. De låner det ut til en nabo. Og det lagret leies ut til 100 000 i neste år. Og etterpå så vil den leieinntekten øke med inflasjonen 4% per år. Så 100 000 neste år, og så 100 000 pluss inflasjon etter det. Så det lagret brukes i dag til noe annet. Det leies ut. Og det er et eksempel på en sånn der alternativ kostnad, at bruken av det lagerplassen her har en alternativ kostnad. Vi kan, i stedet for å bruke det prosjektet, så kan vi leie det ut. Så hvis vi bruker det til noe annet enn å leie det ut, så taper vi den inntekten. Så det er en sånn alternativ kostnad vi må ha med i kontantstrømmen. Skal vi produsere det fôret her, så må vi investere 1,2 millioner dollar. Og her er snakk om varedriftsmidler, noen maskiner eller noe sånt. Og de avskrives over 10 år, lineært. Men det som står her er at prosjektet planlegges og avsluttes etter 8 år. Og en skal selge maskinen etter 8 år for 400 000. Så her må vi regne ut en gevinst på salget, så vi vil ha en bokført verdi, så jeg skal vise det i en tabell, hva som skjer med den bokførte verdien. Og så skal vi sammenligne bokførte verdien med markedsverdien. Det er et arbeidskapitalbehov på 350 000 i starten. Og etter det så vil arbeidskapitalen være lik 10% av salget i år 1-7. Og i år 8 så kjøres arbeidskapitalen ned, vi realiserer arbeidskapitalen, så frigjør arbeidskapitalen. Salget, så vi produserer et nytt fôr, og vi selger det. I første året så selger vi det for 4,2 millioner, men på grunn av prisøkning så vil den øke med 5% i årene etterpå, i år 1-7, eller år 2-7, unnskyld. Og veksten, eller økning i salget er høyere enn, eller salgsverdien er høyere enn inflasjonen, så den vokser raskere enn inflasjonen.
Og vi har kostnader, varekostnader på 90% av omsetningen. Og vi har en skattesats på 25% og avkastningskrav på 12%. Og spørsmålet er, hva er nåverdien til prosjektet? Så her masse tekst, og oppgaven deres er å sette det opp i sånn standard kontantstrømoppsett. Så det vi gjør først er å bare se på de ulike elementene, og så gjør det om til en kontantstrøm. Så vi har fått vite noe informasjon om inntekter, hvordan vi skal regne ut driftskostnader, og hvordan vi skal regne ut arbeidskapitalbehovet. Og så må vi regne de ut da. Så vi har inntektene, og de får vi vite at de er 4,2 millioner det første året, og så øker de med 5% hvert eneste år. Så da må vi øke de 4,2 med 5% hvert eneste år. Vi ganger med 1 pluss 0,5 hvert eneste år. Driftskostnadene er ganske enkelt. Vi tar bare 90% av den første linja her, så får vi den andre linja. Så får vi vite at hvis vi gjør denne investeringen, så kan vi ikke bruke det lagret til noe annet, og da taper vi leieinntektene. Så vi leide lagret til en nabo, og da fikk vi 100 000 per år, eller unnskyld, første året, og så skulle den inntekten øke med inflasjonen. Så da må du ta leieinntekten første år, og så for å regne ut årene etterpå, så må du gange med 1 pluss inflasjonen hvert eneste år. Her ser du ikke effekten fra 1 til 2, fordi det er i neste decimal. Her har jeg bare brukt 2 decimaler. Så har med 3 eller 4, så vil du se den effekten. Så regner vi ut netto arbeidskapital. Vi får vite at første året så er den på 350 000. Så det får vi vite, så det trenger vi ikke regne ut. Og så får vi vite at de årene etterpå så vil den være 10% av inntekten året etter. Så da tar vi 10% av inntekten i år 2 er lik 0,42 millioner. Og så videre. Og så i år 8 så skal det ikke være noe arbeidskapital. Så da kan vi regne ut økningen i, eller minus økningen i arbeidskapitalen her nede. Så fra i år 0 så bygger vi opp arbeidskapital, så det er minus 0,35 i det året, og så kan vi bare regne ut forskjellen, og så trekke fra forskjellene. Og det er den linja som går inn i kontantstrømmen. Det neste vi skal se på er den salgsgevinsten. Så her har jeg satt opp en ny tabell, hvor jeg viser bokførte verdien og markedsverdien, og regner ut nettoen som er nettogevinst, eller gevinst fra salget. Så de tre første radene her er det som vi kan se i balansen. Vi regner ut den bokførte verdien av investeringen. Vi begynner år 0 med ingenting. Vi har ikke investert i starten av år 0, og da trenger vi ikke avskrive noe. Så det er først vi begynner med bokførte verdi i begynnelsen av året, trekke fra avskrivningen for å finne bokført verdi i slutten av året. Og her antar vi at vi gjør investeringen i slutten av år 0, eller i begynnelsen av år 1, på 1,2 millioner. Så det er 1,2 millioner i slutten av år 0, og det er den samme i begynnelsen av år 1. Og så avskriver vi over 10 år. Lineært, så det er en avskrivning på 0,12, og da finner vi at bokført verdi i slutten av året er 1,08. Og det vil si at bokført verdi i begynnelsen av år 2 er lik akkurat det samme. Så vi bare flytter den verdien over, og så trekker vi fra avskrivningene for å finne bokførte verdien i slutten av året, hvert eneste år. Den eiendelen her har en levetid på 10 år, så den skal avskrives over 10 år. Prosjektet imidlertid, det avsluttes etter 8 år. Og da har den fortsatt en restverdi i balansen.
Det bokført verdi på 240.000 eller 0,24 millioner. Markedsverdien får vi vite 0,4 eller antatt markedsverdi. Så de forteller oss at vi planlegger å selge den eiendelen etter 8 år for 400.000. Så det det restverdien markedsverdien her. Mens den bokførte 240.000. Så vi tar markedsverdien minus bokførte verdien. Da finner vi en profit, eller en salgsgevinst på 160.000. Så trekker vi fra skatten, og så finner vi en nettoverdi på 120.000. Det den vi har inne i kontantstrømmen. Og da kan vi bare sette det opp. Her har vi alle elementene som vi har regnet ut, og så ja, vi har jo gått gjennom her en del ganger, så det har sett det flere ganger. Og så kan vi regne ut fri kontantstrøm til prosjektet. Og så diskutere det med avkastningskravet, i dette tilfellet 12%. Og da finner vi at nåverdien på $120,000, eller 0,12 millioner. 9.26. Her skal vi regne ut arbeidskapitalbehov. Og få vite en del elementer i arbeidskapitalen. Vi har fordringer, vi har lager, og vi har leverandørgjeld. De to øverste i omløpsmidlene, det vil si venstre siden av balansen, mens den andre en gjeld. Og så skal vi finne ut endringen i arbeidskapitalen over året. Og hvis salget var 36.000 og kostnaden 24.000, hva var kontantstrømmen? Så skal vi se bort fra skatter. Så det bare å sette det opp. Så ta de tallene her, og så setter jeg opp en tabell, og så regner ut netto arbeidskapital. Vi tar fordringene pluss lager minus leverandørgjeld. Det vil gi netto arbeidskapital. Og det gjør vi for begynnelsen av året og slutten av året. Og så regner vi ut endringen. Og det den nedgang, så det den negativ endring i arbeidskapitalen. Men det innebærer at det realiseres arbeidskapital som kontanter, og det betyr at kontanteffekten positiv. Så hvis det en nedgang i arbeidskapital, så det en positiv kontantstrøm. Så hvis salget var 36.000 og kostnadene 24.000, hva var kontantstrømmen? Så da kan vi bare sette det opp som standard oppsett. Vi har ikke alt, vi har ikke investering, vi har ikke avskrivninger, men vi kan sette opp en kontantstrøm for det. Og se bort fra skatter. Og da finner vi at nettokontantstrømmen var på 14.500. Så igjen så det oppsettet her som viktig å lære. Spørsmål 9.34. Det her snakker om et selskap som lager ting til gaver. Og de har en prognose på salg. De skal ha et nytt prosjekt som vil gi et visst salg av det de skal produsere. Og her det ikke snakk om inntekter som i kroner og øre, men her det volym. Så det viktig å få det med seg at det her det er volym. Vi skal selge 22.000 enheter første året, 30.000 enheter andre, 14.000 enheter etter det, året etter det, 5.000 i år 4, og så år 5 og utover til det uendelige, så produserer jeg ikke noe mer på grunn av det prosjektet. Salgsprisen på $40 per enhet, eller produksjonskostnader på $25 per enhet. Arbeidskapitalbehovet 20% av salget neste år. Og investeringen på 200.000, og det avskrives over 3 år, og det ingen markedsverdi eller restverdi. Og
Skattesatsen på 30%, og avkastningskravet på 20%. Og spørsmålet hva prosjektets nåverdi? Og hvordan vil en endring i skattereglene, endring i avskrivningsreglene påvirke nåverdien? Og det har vi gjort før, så det trenger jeg ikke gå gjennom i noe særlig detalj. Setter vi opp inntektene her og kostnadene og arbeidskapitalen. Så volumet her, så det snakk om antall enheter. Ganger vi med enhetspris, så får vi salget i dollar. Ganger vi med enhetskostnaden, så får vi OPEX-en, driftskostnadene. Og igjen så kan vi regne ut arbeidskapitalbehovet som 20% er basert på salget året etter, og 20% av salget året etter. Og så kan du bare plugge alt inn i den tabellen her, og så får du en fri kontantstrøm som ser sånn ut, og så får du en nåverdi. Og den positiv, og derfor vil vi akseptere prosjektet. Så nå har vi gått gjennom en del utregninger, så forhåpentligvis så begynner det her å sitte litt. Det som viktig er å lese teksten godt, finne ut hva det spørres om, hva er investeringen, og så identifisere de inkrementelle kontantstrømmene. Det det som viktig. Så i neste del 2 der, så skal vi endre avskrivningsreglene. Så først ble investeringen avskrevet over 3 år, så skal vi se på effekten hvis en endrer avskrivningsreglene, sånn at det direkte utgiftsføring eller umiddelbar avskrivning. Og her ser vi at nåverdien øker. Og det er ikke overraskende, det har jeg sett på tidligere i dag. Hvis du akselererer avskrivningene, så blir det raskere avskrivninger, og så blir det større skattefradrag, og det vil si mindre skatt i starten i forhold til senere, så den flytter skatten senere i tid, hvor diskonteringen sørger for at det blir mindre verdi i dag.